Jeg skal ha dere I forkurset her. Velkommen alle sammen. Jeg skal starte den timen her og bare si litt praktisk om hvordan vi skal legge opp den uka her nå med undervisning og øvinger. Og fortelle litt praktisk rundt det her, og så starter vi med hovedtemaet og innholdet på slutten av denne timen her, eller I hvert fall neste time. En ting jeg må si aller først, som vi også skal si litt mer om senere, det at vi tar opp forelesningene på video og legger dem ut på nett. På noe som heter Himolde X, som en åpen kursplattform. Det betyr at dere kan gå og se forelesningene om igjen I kveld, for de blir lagt ut samme dag om ettermiddagen eller kveld. Jeg skal vise dere hvordan det fungerer. Så vi kan da bare gå igjennom kompendiet, og jeg skal straks fortelle hvor dere får tak I kompendiet. Dere kan enten bare printe det ut selv, og de som ikke har gjort det, de kan bare gå på bokhandel og kjøpe et sånt kompendium hvis dere ønsker det. Men det går også an å printe ut selv, men de av dere som ikke har gjort det, kan gjerne være på bokhandelen og kjøpe et. Det koster en drøy 100-lapp. Og undervisningen kommer til å bli sånn at jeg følger det her ganske strikt, kompendiet. Slik at dere trenger ikke å skrive ned alt det som jeg skriver på tavla, for det blir veldig mye å skrive. Men dere kan skrive deres egne kommentarer og deres egne måter å oppfatte og observere ting på. Slik at dere også kan konsentrere dere om å følge med, slik at ikke all konsentrasjon går bort til selve skrivingen som sånn. Og som sagt, dette kan dere kjøpe I pausa nå etterpå, for dem av dere som ikke allerede har gjort det. Så bare, la oss bare gå gjennom det her, og dem av dere som har kompendiet, bare ta det opp, og så følger vi det relativt slavisk. Jeg skal bare si litt om formålet. Da vi på side 5. Så kan vi bare alle sammen slå opp på side 5. For dem av dere som har skrevet ut eller kjøpt det. Så ser vi at formålet med det kurset her, det å gjøre dere I best mulig stand til å følge det obligatoriske mattekurset som I også skal ha. Som begynner da nå om en uke eller to. Det visse av dere, hvis det lenge siden dere har hatt matematikk på videregående eller ikke hadde det på videregående, så dette her det riktige kurset for dere. Så det blir en uke med intensiv matematikk, men vi skal prøve å gjøre det litt artigere, for det mange som synes at matematikk vanskelig og blir redd bare om å høre ordet matematikk. Men jeg håper det at den av dere som har også hovedkurset, når det ferdig, så har dere helt annen oppfatning av matematikk. Måten jeg skal legge opp hovedkurset på, faktisk å ta eksempler fra økonomiverden, fra statistikkverden og fra logistikkverden, som de fleste av dere kommer til å studere, da, slik at matematikken blir relevant for dere og det dere skal studere. Jeg kommer til å hente eksempler fra revisjon, økonomi, logistikk, bedriftsøkonomi, operasjonsanalyse, mikroøkonomi, makroøkonomi og de fagene som alle dere vil ha utover høsten og utover våren neste år. Så jeg plukker eksempel fra de verdenene og lager matematikkoppgaver med det, men I en økonomiverden, logistikkverden, revisjonverden. Slik at om dere gjør en god innsats I matematikkurset nå I høst, så får dere igjen for det I nesten alle andre fag dere skal ha her på høyskolen. Så når vi går da tilbake til forkurset, så er dette her altså et ekstra tilbud som vi nå skal gå gjennom, og vi skal gå gjennom det mest elementære algebraiske i det kurset her. Og kursmateriellet, det kompendium, oppgaver og løsninger. Og dere kan gjerne printe ut oppgavene og løsningene, og dem av dere som ikke har gjort det, så har jeg noen her som kan dele ut I pausa. For dem av dere som ikke har skrevet ut eller har glemt det, og dem her, dem gratis.
Kurset blir lagt om som en kombinasjon av forelesning og oppgaveløsninger. Foreleser til stede hele tiden, også ved oppgaveløsning. Vi kommer til all hovedsak å følge det kompendiet her, og vi kommer til også å gi ut et nytt og større kompendium, da, selvfølgelig til hovedkurset som begynner om en drøy uke. Og vi kommer til all hovedsak å følge det kompendiet. Men på tross av det faktum at de kommer til å følge det kompendiet ganske strikt, så kan dere også gjerne kjøpe en lærebok som knyttet opp mot kompendiet, som denne læreboka her. Og den tror jeg ser sånn ut, som dette her, på første sida. Basert på erfaring fra I fjor, så var det en del av studentene som ikke kjøpte den boka, fordi at de anså kompendiet som nok. Og det det for så vidt, men jeg vil likevel anbefale å kjøpe en lærebok, fordi den mer utfyllende enn kompendiet. Og i tillegg til det, så det greit å ha en matematikkbok å slå opp i som oppslagsverk gjennom studietiden som nå dere I ferd med å starte. Så det kan være lurt å kjøpe en lærebok, selv om det koster 200-300 kroner, noe sånt. I hvert fall på nett. Å ha gjennom studiet som et oppslagsverk. Og som går en del mer I detaljer da, enn det kompendiet gjør på en del områder. Men dette det dere som bestemmer da. Pensum blir definert utifra kompendiet og øvingsoppgavene. Det faktisk definisjonen på pensummet I både kurset her og ikke minst hovedkurset. Men jeg anbefaler dere, for dem av dere som ønsker det, å ha en lærebok I tillegg. Så går vi på side 6. Kan alle slå opp der på side 6, ja. I kompendiet. Så vi kommer til å si til enhver tid hvordan sidetallet på. Så hvis dere vil gjøre notater, gjør det gjerne rett I kompendiet. For du ser at det mye luft og mye plass her. Så de av dere som absolutt ønsker å ha en notatblokk ved siden av å skrive der, dere får selvfølgelig få lov til det, det dere som bestemmer. Men jeg tror kanskje det enkleste å bare skrive de ekstra kommentarene som dere måtte ønske. Skriv dem rett inn I kompendiet. Så jeg kommer til å si nesten til enhver tid hvilken side jeg på, slik at dere kan følge med samtidig på kompendiet. Og det som blir innhold her, det stort sett de første to kapitlene I hovedkurset og blir innholdet I det kurset her, for da tar vi for oss det mest elementære I forhold til algebra, som gjør at vi I stand til å løse de logistikkoppgavene, økonomioppgavene, revisjonoppgavene, som vi kommer til å støtte bort I både I høst og I vår. Vi starter I dag, ja, og sånn blir timeplanen. Vi tar to timer forelesning, og så har vi en time oppgaveløsning, og da bare sitter vi her og løser oppgaver, og jeg skal fortelle dere hvilken oppgave det etter hvert. Så tar vi oss en time og et kvarter pause, og kantina her åpen, så der det bare å gå og kjøpe noe mat for dem som ønsker det. Så begynner vi på igjen kvart over ett, og så har vi 2+1. Altså to forelesningstimer og en oppgaveløsningstime. Så før lunsj så har vi 2+1, og etter lunsj så har vi 2+1. Ja, så skal jeg si litt om vår helt relativt nye kursplattform som heter himoldex.no. Hvor mange som har hørt om himoldex.no før de kom hit I dag? Ok, det de aller fleste faktisk, og det jo bra. Jeg skal bare si kort hva det for noe for den skal vi bruke veldig mye I det kurset her, og enda mer I hovedkurset, som begynner om ja, knappe 2 uker. Det er en åpen kursplanform, det betyr at hvem som helst kan gå inn dit nå. Og hvem som helst kan gå inn dit og se på og laste ned kompendiet, og hvem som helst kan gå og se på videoforelesningene der nå. For de ligger på Himoldex,
eller link fra Himmeldeks til YouTube, for det YouTube de fysisk ligger da, skal til å si. Så bare google oss på YouTube, så får vi opp forelesningene faktisk. Jeg skal vise dere hvordan det fungerer. Men det bare dere som oppmeldt til eksamen, og som registrert som studenter her, som får lov å ta eksamen. Og det bare dere som får som gyldig studiepapir på det. Så andre får bare sitte og se på oss, og si, og det bare dere som oppmeldt, som får lov å ta, ha tilgang til eksamen. Og her finner du alt kursmateriell gratis i PDF-form. Og i tillegg så kommer det til å være video. Altså alle forelesningene mine blir lagt ut på Himmeldex og på YouTube. Og jeg skal vise dere som sagt etterpå hvordan det fungerer. Sånn ser første sida ut. Nå jeg på side 8. Sånn ser første sida ut. Og vi kan, skal snart vise dere hvordan det fungerer. Så går vi på side 9. Så går vi på de forskjellige fagene, og hvis vi for eksempel går på vårt fag, som forkurs i matematikk, så ser det sånn ut. Og det vi skal legge merke til, at ja, først og fremst er det bare en kort beskrivelse av hva dette dreier seg om. Det de tre knappene til venstre. Den første er bare beskrivelse, og det den beskrivelsen her. Og det andre materiell for emne, og det der vi henter alle kompendier, øvinger, formelsamlinger, oppgaver, løsninger, powerpointer og annet kursmateriell. Og så har vi egen videoknapp, og jeg skal snart vise dere hvordan det fungerer. Og første videoen blir jo lagt ut i dag ettermiddag. Skal vi se, det aller beste er kanskje at vi bare går inn og viser dere det. Der, nå vi cirka på side 10 da, i kompendiet, men det der første sida. Og vi kan gå på alle emner her nå. Hvis vi går på alle emner, så får vi bare en liste over alle de kursene som ligger ute i snakkende stund. Og i snakkende stund så er det grovt sett 50 kurs som ligger ute. Men det er nesten bare ett eller to kurs som har video. Men det blir jo mye flere kurs som har video fra nå til høsten av. Så dere er jo veldig heldige i så måte. For da får dere det på video i tillegg. Så hvis vi da går inn da på for eksempel skal vi se, forkurs i matematikk, så ser det sånn ut. Og så kan jeg trykke på materiell for emne. Da blir vi kastet over i den åpne delen av fronter. Og her er det jeg legger ut alle beskjedene. Allerede tidlig i sommer så la jeg ut denne velkomstgreia her. Og 21. juli så la jeg ut en beskjed om at nå er kompendium oppgaver lagt ut. Så allerede 21. juli så var det tilgjengelig på nett. Altså, det her var tilgjengelig på nett den dagen. Og så skrev jeg bare en beskjed om hva vi skulle ha med i dag. At vi tar med kompendium. Enten skriv det ut selv, eller vi kan kjøpe det i pausa etterpå. At det her, oppgaver og løsninger, kan dere skrive ut selv. Men jeg kommer også til å skrive ut noen eksemplar til denne av dere som har glemt, skal til å si, å printe det ut, for det her er gratis. Så dere skal få det med når dere trenger det etterpå i pausa. Kalkis. Det er mange som spør om kalkis. I det kurset her kommer til vi å bruke litt rann kalkis, men i hovedkurset, som begynner om to uker, kommer til vi å bruke mye mer. Og i hovedkurset, som begynner om to uker, så bruker vi det både i forelesningene og også i øvingene. Veldig mye i øvingene. Og kalkis er en av de to hjelpemidlene som er lov å ha med på eksamen. Det skal vi komme tilbake til senere. Slik at dem av dere som... Og dere kan nesten bruke hvilken som helst kalkis. Nesten hvilken som helst. Bare den ikke er koblet på internett. Det er det eneste som er ulovlig. Så det å bruke en iPhone som kalkis, eller en iPad som kalkis, det er ikke lov. Men en vanlig kalkis er lov, og dem av dere som ikke har kalkis, så kan dere gjerne... trykker jeg på en link her, det tar litt tid i serie. Så kan dere gjerne kjøpe en sånn kalkulator, som på bokhandelen, kan kjøpes på bokhandelen, eller dere kan kjøpe en andre plass her, hvor som helst. Men den kalkisen der, som det er link til der nå,
Det är den som du inte bara brukar i huvudkurser, men också i andra ekonomi, logistik och revisionsfag. Så är det nära en kalke som gör jobbet. Men som sagt, visst dere har kalkis fra før, så er det på en måte det aller beste. Skal vi se. Sånn. Og, så her har vi noe annet sett dokumenter. Så hvis vi trykker på dokumenter, da får vi opp mappene våre. Og mappene er 100 kompendium, der ligger kompendiet. Så hvis vi trykker på kompendium sånn, så ser du at her ligger pdf-filer, og det er bare en elektronisk versjon av denne. Gratis. Opp et nivå. Og her ligger øvingene. Her ligger dem. Og der ligger løsningsforslaget. Solutions. Ja, og det var nesten egentlig det hele. Jeg kan bare si helt kort av det, at som regel så har jeg en sånn 2012-katalog, og der har jeg bare dumpet all kursmateriell fra året før. Men det blir jo litt bedre å rette litt småfeil og sånne ting, og det blir kontinuerlig bedre, slik at vi lager nytt kursmateriell fra år til år, slik at vi har en progresjon og det blir bedre. Men for å få en feeling med hva kurset dreier seg om, hvis ikke nytt kursmateriell allerede er lagt ut, så kan dere gå og snoke litt i de gamle filene, bare for å se hvordan kurset er. Så vil jeg vise dere hvordan video fungerer. Det er bare å avbryte med for den som lurer på ting. Jeg går på alle emner, og det er stort sett bare ett kurs som har video i full forstand. Og det er statistikk 1 som vi hadde i vår. Og der ser du statistikk 1, og det har også en sånn videoknapp. Og hvis vi trykker på den videoknappen, så kommer forelesningene som vi har hatt i vår på en lang liste, kronologisk. Og da kan vi bare trykke egentlig på hvilken som helst forelesning. Og da ser du at vi kan bare trykke på play. Så ser du at dette her er YouTube, da, så alt er koblet opp mot YouTube. Og så, ekstremt viktig, gå og endre på kvaliteten. For vi har også laget det her, og den videoen som er der, og som vi legger ut i kveld, blir i HD-kvalitet. Så gå og velg, i hvert fall 720 eller 1080, dere har sikkert så gode PC at det går bra. Derfor da får vi HD-kvalitet på det her, og da blir det mye bedre. Sånn, så tar jeg på fullscreen. Og selv om det her ser litt sånn smådårlig ut nå her nå, på skjermen, for det er så mye lys og sånne ting, så blir det her mye bedre enn dere får det på PC-en deres. Og så videoen der, kan dere se på repetisjon før eksamen, og er noe dere ikke forstod, så kan dere bare gå tilbake og spole tilbake og se. Så dette her er, tror jeg, er et veldig godt ekstra tilbud. Og som er en trend som USA ligger 3-4 år foran oss i Europa på. Men Europa er på full fart etter, og vi ved Høgskolen i Molde prøver faktisk å være blant de aller første og også beste i landet faktisk på det området her. Og hvis dere lurer på hvilke fag som blir på video allerede nå til høsten, så kan vi bare gå på første sida og bla litt ned, for der har vi laget noe som heter nyheter. Og det er en news da angående her, som vi bare pushet ut etter hvert. Og hvis vi går på denne fag med video høsten 2013, så har vi laget en liste over de fagene som kommer på video allerede nå til neste uke, eller nå til høsten når vi starter. Den lista der kommer til å bli ganske mye større, fordi at mange lærere er enda på ferie eller helt på å forberede kursene sine, så jeg har ikke fått avklart hvem som blir enda. Og det er jo faglærere som bestemmer om det blir video eller ikke. Det er ikke som bestemmer det. Jeg bestemmer bare over mitt kurs, og i mine kurs så blir det full video. Men det er ganske mange lærere som også vil ha det på video, og foreløpig så er det alle disse her, men det kommer til å bli enda flere.
Så der det bare å følge med på hvilke kurs som blir på video, men som sagt, den lista der kommer til å bli utvidet. Det spørsmål knyttet til HIMOLDX? Det lov å spørre etter hvert, så det bare å avbryte. Og hvis du ikke får spørsmål, så bare kjører jeg på. Og så lov å si at det her gikk fort, bare stopp en halv og gjør litt roligere. Og kan du gjenta det her, sånn ting fullt lovlig. Ok. Da kan vi se på side 12. Det innholdsfortegnelse. Og det vi kommer til å gjøre, vi kommer til å gå så langt som tida tillater. Og basert på erfaring så kommer vi maksimalt til å gå gjennom det som heftet her. Og basert på erfaring 80-90% av denne kommer vi til å greie å gå gjennom i løpet av denne uka. Og det helt ok, vi i hvert fall går så langt som tida tillater. For det aller viktigste at det vi gjør, at vi forstår det, så vi har det mest grunnleggende i forhold til algebra, brøkregning, addisjon, summasjon, divisjon, som vi skal gå gjennom i detalj. Og som sagt, jeg håper det at det her kan gjøre at dere synes at matematikk artig, for mange synes det jo det høres nifst ut med matte, men vi håper det at når hovedkurset ferdig, så har dere en annen innstilling til det. Grunnleggende emner, kvadratrøtter, faktorisering, brøkregning, første, andre og tredje gradsligninger, ulikheter, funksjoner, hvis det kommer så langt, lineære og kvadratiske sådanne, og rasjonale og kubiske. Et spørsmål? Høres det greit ut? Det her med video, jeg vet ikke om dere har sett på videoene før i statistikk og sånne ting. Det ikke så mange fag som har hatt videoer, men det med video, det første inntrykket deres, noe som dere synes høres greit ut og som et ekstra tilbud dere har lyst til å ha? Det høres greit ut. For det som også er litt av kritikken mot det har vært i USA, det at ja, da vil ikke folk møte opp. Men det aller beste for å komme og se det live og bruke videoen som en repetisjon. Og hvis dere syke eller av en eller annen grunn ikke skulle kunne ha mulighet til å komme, så det ikke katastrofe for det. Men som sagt, det aller beste å møte opp her fysisk. Og ikke minst når vi skal gjøre øvingene etter forelesningene, da må vi jo sitte her og gjerne spørre med, for jeg kommer til å bli her og spørre naboen. Så det er mange fordeler av å være her fysisk. Så det med video et ekstra tilbud som vi håper at dere setter pris på. Ok, skal vi bare gå rett på sak og gå på side 14. Grunnleggende emner. Kapitel 1. Grunnleggende legende emner. Og som sagt, nå kan dere bare følge med og skrive sidetall 14 sånn, slik at dere vet hvor vi hen i kompendiet til enhver tid. Og som sagt, skriv gjerne ekstra kommentarene deres rett i kompendiet. For dere tenker å skrive ned alt de skriver, for det er stort sett det som i kompendiet. Men av ekstra kommentarene vi gjør, kanskje litt piler her og der, highlights og understreking og sånn, det kan dere gjerne gjøre. Generelle regler, altså algebra. Skriver bare hva det for noe først. Altså det regler. Regler for operasjoner og relasjoner. Operasjoner og relasjoner. Så algebra, det et ord som brukes veldig ofte, og det her en veldig enkel kortfattet definisjon av hva algebra altså det et sett av regler. Og det et sett av regler som dreier seg om operasjoner, som gange, dele, pluss og så videre, og relasjoner, altså ligninger om du vil. Og da starter vi bare med
ett par ting, A plus A. Föran dessa här tallen här så står det egentligen en osynlig ener. Och föran det tallet här så står det egentligen en osynlig ener. Men när vi inte står något speciellt föran en så är det underförstått att det är en ener. Då har vi 1a plus 1a, det blir 2a. Och så här ska vi också en annan regel, a plus b, det är det samma som b plus a. Alltså ett exempel på den här då, hvis vi ser det, det är att 7 plus 3, det är det samma som 3 plus 7. Så det betyder att rekkefølgen av ting, hvis vi summerer ting på, om vi tar det ene först eller om vi bytter om rekkefølgen, spiller ingen rolle hva addisjon angår. Når det gjelder plussing altså, så det er ett fett om vi har 3 plus 7 eller 7 plus 3. Og det samme også gjelder multiplikasjon. Er dere enige i det? At 7 ganger 3, det er samme som 3 ganger 7. Det er faktisk ikke helt trivielt at det er sånn, for det er ikke alle operasjoner som følger den loven, men det skal vi komme tilbake til. Så en annen liten regel, minus, parentes, a plus b er lik. Det uttrykket der, om vi har med eller uten parentes, er det ett fett om jeg med eller uten parentes her, eller betyr det samme om jeg har hatt det eller ikke, og det betyr ingenting? Er det avgjørende at den parentesen er der? Ja. Ja, det er helt rett. Det er avgjørende. For når vi ikke står noe foran her, hva slags fortegn er det vi underforstått mener står her når det ikke står noe spesielt? Ja, da står det en usynlig pluss her. Det er helt rett. Så når det ikke står noe her, så kan vi bare tenke oss selv at det står en liten pluss der. Og så når vi løser opp den parentesen, så blir minus og pluss gir minus, bra. Og minus og pluss gir fortsatt minus, bra. Så la oss prøve en annen enda, som er nesten lik. A minus B. Står det en usynlig pluss der. Minus og pluss gir minus. Minus og minus gir pluss. Så du ser, parentesen er helt avgjørende. Konklusjon. Parentes er avgjørende. Og det her er en sånn ekstra kommentar som vi skriver, og den kan dere gjerne skrive inn i kompendiet hvis dere vil. Men det her trenger dere ikke skrive, for det står der allerede. Men dette her er på en måte en ekstra kommentar. Og da kan du bare skyte inn den på det stedet du ønsker. Så hvis vi ser helt nederst her, så har jeg laget en liten sånn forenklet konklusjon. Nemlig at hvis det står pluss parentesen, hvis det står pluss foran parentesen, så vi kunne også sagt, lage en parentes her, og bare gjort sånn. Her hadde det ikke betydd noe. For her står det, når det ikke står noe, så er det en usynlig pluss, ja. Og pluss gir pluss, og pluss gir pluss. Så her hadde ikke parentesen noen spesiell betydning. Men hvis du tar parenteser, så gjør du aldri feil med å ha en parentes for mye. Da får du aldri feil. Men hvis du har en parentes for lite, så blir det katastrofe. Så er dere usikre, så heller sleng på en parentes, for da gjør dere ikke noe galt i hvert fall. Så her er ikke noe vits å ha parentes. Det er ingen vits, men du gjør heller ikke noe galt.
Og da blir konklusjonen at pluss foran parentesen, det gir ingen fortegnsendring, for da blir det bare det som det var inne her. Men minus, da må vi være forsiktige og tenke oss om. Så når vi har regning med flerledda uttrykk, og nå jeg på side 15, da prøver jeg å oppsummere reglene på følgende måte. Er det at vi samler sammen like ledd ved å summere koeffisientene og løse opp parentesene. Og så to reglene her, de egentlig litt eksempel side 15. Det er bedre å gjøre et eksempel. Og så samler like ledd AB minus 3A pluss B minus 5AB pluss 4B lik. Når det står 5AB her, hva slags operasjon er det som underforstått er mellom disse tegnene her? Pluss, gange eller dele? Gange, ja. Så vi blir litt late etter hvert. Men det som egentlig står her, det er 5 gange A gange B. Men vi blir late, som sagt, etter hvert, og droppe disse gangetegnene. For her står det 3 gange A, og her står det A gange B. Og da ser vi, nå skal vi samle sammen de koeffisientene som i samme familie. Og hvilke koeffisienter som i samme familie her? Da det Arne og Bjørnar. Og vi har en Arne og Bjørnar her. Har vi flere Arne og Bjørnar? Nei, det bare disse to her. Legg merke til en ting. Minusen er en del av familien, skal jeg si. Det er en del av koeffisienten. Ok, Arne, han er enebarn, så han forstår for seg selv. Men Bjørnar, han har andre brødre. Ja. Her var det pluss, det har ikke spilt noen rolle, men det er viktig å ta med koeffisienten foran. Og da, hvilke usynlige koeffisienter er det som står her? Pluss, ja. Og i tillegg, hvilket tall? Pluss 1, ja. Bra. Pluss 1 pluss 4. Det er 5 Arne Bjørnar. Og han her, han står for seg selv, han har ikke noen kompiser. Og så den grønne, nei, den rød. 1 pluss 4 er også 5. B. Har du gjort feil? Skal vi se. Ja, se her, ja. Der ser du, bra, det er minus, bra. Av og til så legger du feil med vilje, og av og til gjør det ikke. Og noen ganger her, kan dere bare gjette hva jeg gjorde. Greit, da prøver vi på igjen med et annet eksempel. 3AB pluss B, og så en parentes, minus parentes, AB pluss 2B pluss C. Er lik. Det vi skal gjøre nå er først å løse opp parentesene, og så fjerne parentesene. Trenger vi noen parentes foran den her, egentlig? Nei, for her står det egentlig usynlig pluss. Så kan vi egentlig bare skrive opp igjen det leddet der, uten parentes. Nemlig 3AB pluss B. Den parentesen der da, er den avgjørende? Minus og pluss sier minus AB, bra. Og så minus, ja, 2B minus C. Ok, skal vi se da, vi kan samle noen her.
Her har vi fortsatt Arne og Bjørnar. Sånn. Og så har vi en Bjørnar der. Og en Bjørnar der. Tre, prøv å gjøre det rett nå. Tre minus en blir 2AB. En minus to blir minus B. Vi tar rett. Minus C, ja. Bra. Nå er vi enige. Ja, og så noen parentesregler til slutt. Da er vi på side 17. Parentesregler. Side 16. Det er A gange B pluss C. Men dette er en ekstremt viktig regel da, som vi må kunne utenatt. A'en her, når det står A'en utenfor, så skal A'en ganges med alle ledda innenfor. Du skal først ta dette og gange med den, altså Arne med Bjørnar, og deretter skal også Arne ganges med C. Dette er ekstremt viktig, og det er en av de få reglene jeg har lyst dere skal ha i hodet. Det er ikke mye dere skal huske på i hodet her i matte, men denne er en av de reglene som jeg ønsker at dere skal ha i hodet. Så det her blir A gange B pluss A gange C. Og så er det A pluss B gange B pluss D. Nei. C pluss D. Nå skal vi faktisk først bare skrive opp svaret. For det er en vanvittig viktig regel som vi kommer til å bruke i hele hovedkurset nå i høst. Den regelen vi nå skriver opp. Så hvis dere er litt usikre på den her, så se den om igjen på video. For den håper jeg dere har i hodet etter hvert og får inn i blodet. Så det jeg skal gjøre nå. Nå skal jeg først bare skrive opp resultatet. Bare rått og brutalt. Og sette en boks rundt det. Og så skal jeg vise dere hvordan vi kan forstå hvorfor resultatet blir akkurat sånn som det blir. Og da ser vi det når vi går på side 16 at i kompendiet så har jeg bare skrevet resultatet her. Og så har vi god plass her slik at her kan de kladde det ekstra greia som vi skal skrive snart. Men da skriver jeg opp resultatet. A gange C pluss A gange D pluss B gange C pluss Bjørnar gange David. Og så bare en liten teknisk ting nå. Det kameraet vi har som står der oppe, det dekker bare så stor del av tavla. Så derfor så er noe utenfor kamera, og noe innenfor kamera. Så derfor så må jeg viske ut dette her, og så skal jeg vise dere hvordan vi kan forstå denne her nå på en veldig lur måte, som gjør at vi faktisk slipper å huske på dette der. Vi kan forstå det. Og det har jeg ikke skrevet ned her, man skriver det rett inn dit nå, for der har vi god plass. Og så kaller vi den ligningen her for stjerne. Og så kaller jeg kommentaren her forståelse av ligningsstjerne. Forståelse av ligningsstjerne. Og det skriver jeg opp venstre siden. A pluss B. Parentes gange. C pluss D. Og
Och nu kommer det här stora. Det är att först så ska vi ta den karen där. Och gange med hela detta dyre. Så först ska vi ta Arne och gange hela med det dyre. Och därefter så ska vi ta Björnar och gange med det samma dyre. Låt oss göra det först. Arne gange pam pam. Arne gange pam pam. Jag ska skriva vad som menar parentesen ganska snart. Och det blir säkert enklare att se vad som står där när det torkar tavla. Plus Björnar gange pam pam. Och det som ska stå inne här, det är ju denna C plus D C plus D. Men nu bara den här, då bara brukar vi den regeln ovanpå där, den översta regeln där. För nu har vi skrivit där om på en så enkel måte att nu kan vi bruka den regeln där uppe. Och då blir det först denna gången den och därefter denna gången den. A gånger C plus A gånger David. Och så blir det helt likt här. Plus Björnar gånger Klaus. Och plus Björnar gånger David. Stämmer det med det vi skrev upp omedelbart? Parentes som stämmer med ligningsstjärne Detta är ett jättelurt trick som gör att vi egentligen faktiskt drar tillbaka det jag sa i stad. Och vi tänker egentligen inte huska på den regeln här. Vi drar det tillbaka faktiskt. Tänker huska den då. Vi kan förstå den regeln där. Så visst vi glömmer den så gör vi sån på ett ark och kladdar lite för oss själva och så har vi regeln. Så det vi ser är att den regeln här nederste, det är egentligen repeterat bruk av den överste. Den nederste regeln egentligen bara den överste regeln två gånger. Så visst vi är väldigt kompakt så kan vi säga si att den enaste regeln vi träng det är den överste. För den näste nederste regeln det är egentligen bara den första regeln brukt två gånger. Okej, ni? Så dere kan få lov å spandere på dere og sette et par utropstegn på side 16. Og som sagt, det som står her, står ikke i kompendiet. Men dere har god plass på side 16 til å skrive dette. Så har jeg laget ekstra luft med overlegg, slik at dere kan skrive ned dette her. Så gjør det, skriv ned dette her, rett inn på side 16. Så før vi tar pause, så kan den av dere som ikke har skrevet kompendiet, eller som har lyst til å ha det, får dere kjøpt det for 113 kroner på bokhandelen som er åpen her nå. Jeg vet ikke om dere skriver det ut selv hvis dere vil, for det er jo gratis på en måte. Ok, skal vi ta pause? Ja.